En kødd! Velkommen til Kongen befaler, programmet hvor våre faste komikere skal løse noen knakende viktige oppgaver som jeg har kreert for anledningen. Håp om å bli den som til slutt stikker av med sesongens hovedpremie. En byste i gull av ikke av deg, Olli, men av meg. Og de som kan vinne denne er som alltid Vegard Ylvisåker, Maria Stavang, Bård Ylvisåker, Siri Kristiansen og Kalle Hellevang Larsen. Olli Wermskog, du sitter da som alltid på min venstre side som min høyre hånd. Ja. Hva er første oppgave i kveld? Ja, det kan jeg fortelle. Det er det at du har bedt deltakerne ta med seg noe som vinneren av kveldens program får lov til å ta med seg hjem og gjøre hva pokker den vil med. Da. Og hva er det du har bedt? Innenfor hvilken kategori skal de ta med seg noe i dag? Ta med noe du har bakt selv. Kalle, hva er det du har med i dag til oss som du har bakt selv? Er det noe som er interessant, så er det jødedommen. Jødedommen? Til denne oppgaven. Ja, jeg ler med, ikke av. Til denne oppgaven så har jeg bakt et såkalt sjallabrød. Et rundt sjallabrød. Du har bakt det selv? Sjallabrød. Dette er et brød som jødene spiser til festlige omstendigheter som sabbat eller Rosh Hashanah, Ja. som er jødisk nyttår. Er det vanskelig? Det er Ser lett, ikke spesielt vanskelig ut, nemlig. nei, men det tar lang tid. Gjør det det? Ja, jeg brukte 8 timer på det. 8 timer? Men det skal jo heve i noen timer, altså det går noen timer. Har du lyst til å foreslå hvem som er neste mann eller kvinne ut? Ja, Ja, har du det? ja. Ja vel. Da velger jeg Vegard. Ok. Jeg har bare med et brød som jeg har kalt for Atle Antonsens overraskelsesbrød. Rett og slett. Er det et kjøttbrød? Altså, det ser jo ut som det kan spises. Det kan spises. Ja. Det må egentlig smakes for at man skal nyte godt av det. Det må jo sikkert alle brød. Den ser jeg. Men det er mye brød her. Ja. Det vil si 2 av 2. Spennende å se om det er mer brød. Tenker Siri, hva er det du har for noe? Ja, nei, jeg har ikke gått for brød. Nei, men se her, du. Jeg har gått for et ølrundstykke. Jeg skal ikke ta på det. Dette er bakt av Guinness, honning, Ja, Guinness-øl, honning og havre. bare det. Noen andre ting også, men det er hovedingrediensene. Jeg baker de så ofte, jeg elsker det. Bakte 11 til barna, 1 til deg. Spennende. De er drita fulle nå. Ja vel, ok. Hva tenker vi da, Maria? Hei. Hvor ligger du i terrenget? Nei, jeg har jo ikke gått for brød. Jeg vet jo at du fylte jo år i år. Du har jo bursdag hvert år. Gjør ikke man det hvert år? Og da ble du 50. Ja. Og jeg var jo ikke invitert i den bursdagen. Jeg vet ikke hvor den invitasjonen ble av. Nei, du var ikke invitert. Nei. Men bak en muffins, bursdagsmuffins til deg. Du har bakt 1 muffins, Ja. hvor jeg er helt sikker på at du har bakt flere muffins, men det bare er 1 igjen. Fordi jeg tenkte at jeg er ikke noe, og det skal jeg være helt ærlig på, ikke noe flink å bake. Jeg har aldri vært det, kommer aldri til å bli. Så jeg tenkte jeg skulle bare liksom sjarmere den litt med litt pønt. Og da tenkte For han er så glad i pønt, han. det er pønt. Jo. Men, ok. Ja, men du har jo i hvert fall prøvd. Da er det bare Bård igjen. Hva har du gjort, Bård? Jeg har bakt min første og siste kake. Oi! Første og siste, det hørtes skummelt ut. Jeg har aldri bakt kake før. Jeg syns aldri det var gøy. Nei. Brukte du lang tid? Jeg brukte hele dagen i dag. Oi! Oi! Gjorde det? Ja, den ble sånn.
Jeg holdt på Det var ikke så verst! Til å være første gang. Nei! Det var ikke så himla gærent, det. Jeg var så forbanna. Ja. Midt halvveis uti her. Det er jo Du vil faktisk stå ved den påstanden at du har gjort dette selv? 100%. Det tror jeg, men, Ja, det men tror jeg vil si jo. at Tror du det? Av og til er det Det er dumt. mange feil, og det er ingen konditor som vil stå ansvarlig for dette greiene her. Altså, vi må jo få lov til Så ærlig skal vi være. Den skiller seg ut i mengden her. Ja. Det gjør den. Men du, smak på den, da. Den er Ja, skikkelig skal ikke du smake på Det er ikke ting? sikkert jeg engang trenger å smake på den. Å, nei. Kanskje spørre deg først, Maria. Har du et forslag til hvilken plass du selv bør havne på? Men jeg har jo gitt deg så mye. Se på det! Ja, det er mye Siste plass. Det Siste er mye plass. hjerte i det. Kan jeg spise den da? Artig disse jødegreiene. Men det brakte deg til Hva nest er siste plass. artig med jødegreiene? Nei, Fint lite. Ja, for nå var det et vi forklaringsproblem. ler med og ikke av. Nest siste. Jeg beklager, og jeg vet du har gjort ditt beste, og den er fin, den. Men det ble et skyhøyt nivå her. Har noen lighter? Så ganske tørr ut òg. Glad jeg slapp å smake på den. Nå ble Vet du hva, Jeg har lyst til å ta en prøvesmak både av din, Siri, og av din, Vegard. Siden Ok. dere insisterer så fælt. For det er jo ikke det blendende utseendet som er viktigst hos dere. Nei. Det er åpenbart smaken, og da skal jeg gi deg en sjanse. Ok. Nei, for jeg tenkte liksom at jeg skulle bake noe til deg, og så tenker man bake kake og Du sånt skal der. transjere den også? Ja, jeg skal Ja. rangere den. Ja. Men så tenkte jeg at du er jo ikke noe søtmoms. Nei, Det har jeg hørt rykte om. Det er riktig, Jeg det. forhørte meg litt om det. det er mer matmoms. Matmoms. Så derfor så lagde jeg et slags kjøttbrød, da. Er det en Men- beef Wellington? Det er en beef wellington som jeg aldri har lagd før. Oi, oi, oi! Den er perfekt. Litt! Den er perfekt. Det er viktig for meg litt å slurpe den. Ja, ja. Hvordan var den? Åh, Jeg må det var kjenne. veldig, veldig godt, altså. Jeg skal smake sjøl òg. Ja, så koselig dere har det. Veldig godt. Jeg vil ha det veldig koselig. Det var nydelig. Og det må jeg si. Gå og sett deg. Siri, Hva smaker? kom med ruka. Jeg ser nå at jeg burde tatt i motsatt rekkefølge. Det er ikke sikkert. Jeg er renset og klar i munnen. Får jeg ta en bit sånn direkte av den? Absolutt. Ja, ja. Det gjør seg jo med smør og syltetøy og den slags. Det er ikke, altså, som måltid så er det ikke fullverdig. Det vil jeg si kanskje Vegard var litt sterkere på. Står det i Det er et oppgaveteksten? godt, det er et godt bakverk. Ja. Det var jævlig godt. Sett deg. Ja. Veldig dumt at jeg smakte på det, egentlig. For jeg kunne hende at det godt skrytet ditt kunne brakt deg opp på en andreplass. Men det blir tredjeplass, sier det. Det gjør det. Andreplass på Vegard. Og det blir en vinner på dette blendende! Ja! Bård, det gjør det. Ja! Veldig bra. Da kan vi få opp poengtavla. Så får vi det svart på litt. Yes. Og her sånn ser vi at ja, som du sa, Bård går opp i 5 poeng. Jeg ble så glad! Ja. Det er klart du ble glad. Kan jeg ta det? Vi kan gå videre til neste oppgave. Da. Ja, det kan vi gjøre. Kan vi ikke det, da? Jo. Hva har du lyst til å se? Jeg har lyst til å se om nettverkerne kun har tommeltotter, eller om de er litt grann handy. Ja, perfekt. Ja. Her er en oppgave om nettopp det å være litt handy. Da. Okay. Lag et hagemøbel du tror Atle vil like. Du har 20 minutter. Tiden starter nå. Et hagemøbel. Ok, vi må ut i garasjen. Må vel til garasjen nå? Olli! Ja, Hva liker Atle? vet ikke. Du kjenner han mye bedre enn meg. Ja, men det er din oppgave å lage. Ja, det er jo det. Det hadde jo også vært gøy å bygge en veldig stor hagestol. Men tåler det vekten til Atle? Nei. Altså, til Atle må enten være noe som får bort sol, eller så må det være noe han kan sitte i. Jeg går for sittemøbel. Men vi skal gjøre den så maskulin som mulig. Og så begynner vi med å finne maskuline materialer.
Det er klart jeg har jo gått møbelsnekkerskole, så det er klart det er en fordel. Det er her liksom selve justeringsmulighetene ligger, da. Ja, men i helvete, da! De fleste møbler er jo fine, og så er de ikke så digge. Her får du den rake motsetningen. Ikke så fint, men det er jævla digg. Hagestol. Tilrettelagt for Atles kroppslig størrelse. Så skal jeg hente en stiftemaskin som jeg står her. Men er det stifter i, da? Er det det? Det var stifter i! Det er mulig. Har du tittet den sorte der? Ikke for at jeg skal hjelpe til. Hvilken sorte? Banner. Fyr. Nei, jeg bare. Nei, vet du hva? Tusen takk. Kjør dobbeltknut, ja. Ja da. 4,5 minutter. Det skal vi roes kraftig litt ned med. Skal vi se. Jeg kan trekke tid på frekkhet. Jeg skjønner ikke hva du sier. Nei. Sånn. Ta beina opp. Sånn. Sånn. Litt sånn pornoblader og et pledd oppi der. 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1 og ferdig. Der. Sånn. Den skal stå på terrassen der bak. Nei, det går... Nei. Men det andre alternativet det er at sånn bare står her. Ja. I bakgården. Her kan du sitte og drikke sprit helt alene uten at noen ser deg. Den kan han sitte og kose seg med. Dette er en stol som du henger fra balkong eller fra et tre. Nå sa du hatt navn? I og med at den er laget av paller. Seierspallen. På første plass sitter Atle Antonsen. Ja. Kalle, du tenker altså at det jeg har lyst til, det er å sitte i min egen hage på en veldig, veldig høy trone og drikke sprit. Bra tenkt, for det er nettopp det jeg har. Ja, du er en menneskekjenner, du, Kalle. Ja da, absolutt ikke så gæren. Men, ja, og den var i gull. Mye riktig her. Mye riktig her. Men allikevel, vi må gå til Siri her. Dette må jo være, dette er fullkomment. Ja. Ja, det vil jeg si. Altså, det går ikke an å få noe særlig bedre enn det der. Det var fantastisk. Det er maskulin. Ja, det var veldig fint. Du ser jo, altså, it takes one to know one. Altså, du er sikkert litt lat og dorsk på innsida, du også. Du Jo, vet men- hvordan man slapper av. Det er komfort, design. Det er det det er. Det er det I det er. den rekkefølgen. Jeg vil si ja. Det er to igjen, da. Jeg vil si Ja da, det er nok mulig å slå. Og det er jo 2 deltakere igjen, så vi får se da, vet du. Ja, jeg har jo valgt å sette Maria og Bård sammen, fordi begge tar tak i samme problematikk, men de velger å løse det på litt forskjellig måte. Det er jo veldig stress når du soler deg, og så går jo solen. Må du hele tiden opp hver time. For solen, sant, den flytter jo seg med tiden. Og da må jo man flytte seg med tiden. Men det er så stress å ta med seg stol og gå til der solen er. Så jeg trenger noe hjul. Jeg lurer på om det hadde vært gøy å koble en stol til denne her, så den kunne gå rundt. Ja, han sitter og soler seg sånn, og så sitter han der. Ja, Skjønner du? skjønner. Tror du dette går? Nei, vi må ha noe litt mer minimalistisk. En hagedriter, så du ikke trenger å gå inn for å bæsje, og som snur seg etter solen, hvis ikke det passer til Atle Antonsen. Så skjønner jeg ingenting. Hæ? Du må bare feste fandenskapen. Han har ikke brukt den, sant? It's a moment of truth, føler jeg. Åh, det er et eller annet vanngreier her. Han har ikke liksom bæsjet igjen, men han har prøvd å pisse litt igjen. For å sjekke at det funker. Sommer og sol. Og så har du akkurat satt deg i den beste stolen din. Og så er du sånn, faen, jeg skulle hatt den GT-en som ligger inne. Jeg glemte å ta med meg den. Og så tar han heller bare og ruller bort. Du har 10 sekunder igjen. 10 sekunder igjen! Hva skal du ha? 7, 5, 3,
2, 1 og 0. Den grei. Ferdig? Ja. OK, testkjøring. Test. Sitter beina her. Så lening på de. Og jeg skal bare hente drinken min. Vær så god, Atle. Her får du en flunkende ny line. Du trenger aldri å reise deg noen gang igjen. HMS. Så er det bare å teste. Den skal... Tåler den Ja. Ja. Jeg er spent på om den... Atle er jo litt tyngre enn meg. Ja, og du er heller ikke noe sulfide, for å si det sånn. Sånn, vet du. Ja. Her kan man kose seg. Ta på solbriller her. Og så nå. Og her kommer den litt ned. Ja. Så der, du. Den der. Dette er ordentlig koselig. Jeg koser meg Det her. eneste som er litt synd eller bra, er at den går jo fra vest mot øst. Så nå har solen gått litt til høyre, da må du helt rundt. Ja. Jeg synes det funket fint, ja. Det er i hvert fall ingen tvil om hvem som er mest fornøyd selv her, Bård. Ja, men altså, Olli kan jo ikke sitte. Men, Altså, det var jo mye... men bare sånn, jeg har jo sagt at enkelte andre er menneskekjennere her, men du tenker på meg som en fyr som elsker å stå opp om morgenen, gå ut i hagen, sette meg på dass, og sitte der på dass helt til sola går ned. Er det feil? Det er i hvert fall ikke 100%. Nei, men det er ikke null heller, liksom. Det er ikke null. Nei, Hva sa du? Du kan jo bare... det verste er at du taper ikke. Nei, det holder lenge for minne. Det må jeg si. Men Nå har du sett alle. sett alle, ja. Hva er dommen? Nei, dommen er ganske enkel. Vegard havner på siste plass. Det var ikke så vanskelig heller. Men, vi tar også Maria på nest siste. Vi gjør det, selv om tanken var god. Jeg må si det. Og det betyr, Bård, at du med en roterende dass klarer å karre til deg 3 poeng. Er ikke til å tro. Det sier litt om nivået her inne! Ja. Ja, det er ikke til å tro. Men for å dele ut seieren og andreplassen, da, så går andreplassen til deg, Kalle, og førsteplassen går til Siri for et fantastisk produkt. Jeg forstår det. Vi kan jo få opp poengtavla etter 2 oppgaver. Skal vi se hvem det som er i toppen her nå. Ja, Siri ligger der, og det samme gjør Bård, begge med 8 poeng. Ja, dette begynner jo å bli veldig spennende. Ja, Jeg må få lov til å si det. Det er vel egentlig bare å komme i gang med... Skal vi ta neste oppgave, da? Ja, hva vil du ha? La oss gjøre det. Ja, hva vil jeg ha? Jeg vil ha, som alltid, synes jeg er veldig, veldig gøy og interessant når de må slite noe sinnssykt med oppgavene. Slite seg ut er det aller beste. Ja, liker du når noen kaster tunge ting? Kaste tunge ting er jo en veldig bra start. Ja, da kan vi se hvordan det blir. Det er ikke behovet. Nå kommer den enkle. Jeg kjenner det. Nå kommer den gøye. Kast noe. Kast noe tungt så langt du kan fra denne planken. Jeg skal kaste noe tungt. Og jeg skal legge denne planken et sted, stå bak den, kaste noe tungt så langt som mulig. Kilo ganger meter er lik poeng. Høyeste poengsum vinner. Ja. Hva tenker du? Tenker mye rart. Skulle det være en ny opplysning for oss, Kalle, at du tenker mye rart? Ja, det er jo en litt komplisert oppgave. Det er jo det. Dere skal kaste noe som er tungt, så langt dere klarer. Altså, meter ganger kilo blir resultat. Ja, akkurat som liksom, når du sitter her, så er de oppgavene mye tydeligere enn når du er på opptak. Ja. Vi får se da, vet du. Ja, skal vi gå og se på de første? Ja, jeg tenker kanskje at vi skal ta ei lita reklamepause først. Yes! Ja. Da gjør vi det.
Velkommen tilbake til Kongen befaler og Olli. Ja. Du vet hvor vi var. Yes, deltakerne skal altså kaste noe tungt så langt de kan, og poengsummen blir meter ganger kilo. Og jeg tenker jo kanskje at det kan være Kalle og Siri vi begynner med. Ok. Det første jeg ser er bildekk. Altså er det der hvor jeg kaster den til, eller der hvor, så jeg kan ikke liksom trille den, og så bare triller den helt sjukt mange kilometer nedover en vei. Jo, det kan du gjøre, men det er unødvendig kilometer. For jeg teller da derfra. Fra der den treffer. Finn noe annet tungt da. Ja? Hvor mye tror du den ergometersykkelen veier? Ja, det blir den her, tror jeg. Ja. Har du drevet med friidrett? Friidrett? Ja. Nei. Jeg har ikke drevet med bowling heller, som er en mye mer naturlig spørsmål å stille. Nei, har du hørt om kulestøtt? Ja, men den her skal jeg kaste. Ok. Hvor spør du? Ja, hvor? Vi skal opp på taket, ja. Vi skal på taket, ja. Får du måle fra der hvor altså høydemeter gjelder? Ja, meter er meter. Så det gjelder fra der du står til der den lander. Hvor mange meter tror du det er opp til det vinduet der? Ok. 5, 4, 3, 2, 1. Timber! Woo! Ja, skal vi måle da? Ja. Ja, det var ikke så vanskelig å skjønne den oppgaven her i og for seg. Det var vel ryddig gjennomført det. Ja, absolutt. Vi kan jo si at bowlingballen til Siri, den veide 6,7 kilo. Du kastet den altså 15 meter, noe som tilsvarer 100,5 poeng. Det høres jo veldig bra ut, det. Det høres veldig bra ut, det. Ja. Kalles ergometersykkel veide 40 kilo. Du kastet den 7,7 meter, noe som gir 308 poeng. Så det høres jo bedre ut, da. Kan man Det høres si. bedre ut. Det gjør det. Ja. Sterkt. Hvem skal vi se på nå? Du, jeg tenkte vi skulle se Maria og Bård, men før vi ser dere to, tenkte jeg bare, husker dere hva dere gjorde? Hva tenker dere om egen innsats? Før vi Jeg ser husker kjempegodt hva jeg gjorde. det? Ja, dere trenger ikke å snakke noe om det. Hva tenker dere? Tror dere det er bra eller dårlig? Nei, dårlig, ja. Ja, ikke sant? Vi ser på det, da. Veldig dårlig. Ja. Der var selvtilliten borte, gitt. Takk. Kast noe tungt så langt du kan fra denne planken. Den gjenstanden skal ligge på planken, og i ett kast komme langt. Ja. Så det må være, den må kastes fra denne så langt som mulig. Så det sier ikke noe om at det ikke er lov til å legge ting til den planken. Så lenge det forsvinner fra planken. Nå er planen min at vi skal lage en slags sånn katapult med denne her, da, og så hive en bocciaball inni der, og så vipper den av gårde. Jeg tenker at jeg er ikke så sterk, så jeg vinner ingenting på å finne liksom noe tungt. Men jeg er ganske smidig av meg. Så hvis jeg kaster den som et spyd, så klarer jeg å kaste den lengre. Hvis jeg står oppå her, jo høyere jeg står oppå noe, og kaster fremover, jo bedre rekkevidde har jeg. Jeg tror jeg tester speedkastet mitt før jeg går opp i høyden. Det er så patetisk, og det gjorde så vondt. Men vi går for det. Ok, så nå står det en Porsche bak der. Den er jo litt lei, men det står en Citroën foran. Det er jo ikke så leit. Og nå hører jeg at trafikken er begynt å stoppe, så jeg tror jeg bare måker på. Ja, det er jo litt nedtur.
Jeg har lyst til å si det samme som jeg sa i sted. Det var ikke noe vanskelig å forstå, denne oppgaven her. Hva var det, Bård? Kast han fra planken. Alle andre har jo misforstått. Ja. Klodrik. Jeg synes det er veldig gøy at jeg skjønte jo oppgaven. Ja, nå skal du egentlig bare være jævlig glad for at ikke vi har snakket om deg i det hele tatt. Og jeg tenker vi skal fortsette med det. Ja, Vi skal dele ut noen poeng her, selvfølgelig, men er du spent på resultatet ditt, Maria? Aldri. Skal du ta Marias resultat da? Ja, det kan vi kan ta begge to. Kan ta begge to. Ja, det er jo ikke så veldig mange poeng vi skal dele ut her. Sånn. Nei, ganske få poeng, faktisk. La oss starte med Bård, da, bare fordi jeg har lyst til Men en liten reklamepause først, eller? Nei, det pleier vi ikke gjøre sånn før resultatene, nei. Så jeg tenker vi går rett på. Ja. Ballen din veide 185 gram. Du kastet den 18 meter. Og hvis man ganger det sammen, hva blir det da? Jeg fulgte ikke med. Det blir 3,3 poeng. Kjempedårlig. Ja. Applaus, ja. Du fikk applaus. Det er 100 ganger, du har 100 ganger mer poeng, Kalle. Maria, du kastet høygafferen 5,7 meter. Den veide 1,9 kilo. Du ender på 10,8 poeng. Det er jo kjempebra. Men jeg kan informere deg om at prøvekastet ditt var 2 meter lenger. Da var du på bakken, nå var du opp. Det var fortsatt veldig, veldig fint. Jaha, skal vi se da. Vi har vel ikke helt landet dette? Nei, vi har en igjen. Ja, vi har en igjen. Ja, vi har. Skal vi ta en titt på Vegard? Ja, la oss gjøre det. Det står 'kast noe tungt så langt du kan'. Men altså, det står ingen definisjon på hva tungt er. Alt er jo tyngre enn et frimerke, på en måte. Så, det interessante her er jo kilo ganger meter er litt poeng. Det er jo 2 parameter her. Og jeg er usikker på hvor mye jeg klarer å påvirke de forskjellige. Hvis jeg kaster det 1000 meter. Så er det jo greit, selv om det er en ganske lett sak. Hvis jeg finner en svær stein. Jeg kan klare å løfte en stein som er 40 kilo, kanskje. Noe sånt. Hvis jeg skal få 400 poeng med en sånn boccia-ball som veier 200 gram, hvor langt må jeg kaste den da? Kom igjen. Regn ut. 800 meter. Er det sant? Vet ikke. Jeg bare sa ta det. Jeg kan ikke stå på TV og regne ut ting i hodet. Men du? Ja? Hvor tung er du? Å, steike faen! Skal vi se. Gjenstanden veide 95 kilo, men slengt i vannet 4 meter. Det gir altså 380 poeng, og du stikker av med seieren i denne. Vi sitter jo med 5 klovner her, men hvor genuint morsomme de er, det svaret får vi jo ikke før de har testet klovnestrekene sine på den yngre generasjonen. Ja, hvor ung tenker du da? Jeg tenker små barn. Veldig små barn, tenker Hvor små? jeg. Jeg tenker fra, skal vi si, 1,5 til 2 år da. Ok, greit. Skal vi se her da. Ja. Nei, det er mitt. Du kan få låne etterpå. Ja. Vil du ha den? Skal bare lese hva som står først. Få Jens og Theodor til å le samtidig. Den raskeste vinner. Tiden starter nå. Ja, deltakerne skal altså få disse 2 nusselige barna til å le, og det holder ikke at ett av barna ler. De må le begge 2, og i tillegg så må de le samtidig. Ja, vil også si her at det ser ut som Kalle begynner på litt minus. Men før vi ser hvordan det har gått da, og jeg har mine forhåpninger til at det har gått, ja, vært interessant i hvert fall. Vi skal først få en nusselig liten reklamepause.
Velkommen tilbake hit til Drammens Teater, og nå skal vi se våre 5 håpefulle få i oppgave å få 2 barn til å le samtidig. Og hvem skal vi se først, Olli? Nei, jeg tenker vi bare begynner med gutta. Gutta? Ja. Alle gutta? Ja, hvorfor ikke? Ok. Tiden starter nå. Skal du ha den? Ikke slapstick. Og 1, og 2, og... Det går bra. Det går bra. Se! Hallo. Nei, han får ta. Da får jeg hente den, da. Ja, det kan man. Ja, kan man. Titt. Så jævlig. Tar ikke dere vare? Kom igjen og le litt grann, hæ? Titt. Barn liker bånd. Der klarte du det. Ja. Pip. Det er godkjent. Gjør det samtidig. Skal du le samtidig, du også? Eller så klikker det for meg. Ja! Det kaller jeg en latter. Yes! Den er godkjent. Yes! High five! Helt. Har ikke du lært deg high five? Bra. Ja, det så jo ikke noe slitsomt ut, det, Vegard. Neida. At jeg ikke tenkte på det med å kaste ark sammen, alle sammen med en gang, hæ? Nei. Det er så lett når dere kan planlegge etterpå og se hva feilet denne, vet du. Er det noen tider som skal deles ut her? Ja, absolutt. Vegard, du brukte 4 minutter og 46 sekunder. Det er ikke så verst. Mens Kalle, du brukte 4 minutter og 10 sekunder. Det er enda litt bedre. Bård, 28 sekunder. Boom. What? What? Yes! Hva gjorde du? Men jeg tenker at vi kan jo ta en titt på disse jentene også, da. Jeg var jo der, så jeg gleder meg veldig. Så begge dere må le. Har dere lik smak? Nå kan du få den. Hei. Men du ville kaste den, du er på bakken. Tøft å bruke. Kan man ta på dem? Oi! Jeg ramla, ja. Ja, men guri og empatiske dere skulle være. Dere skal le når jeg ramler. Du skal ikke synes synd på meg. Ja, du liker ikke din? Det er ikke din greie? Skeptisk. Du himler med øya. Det er gøy. Jeg er jo veldig glad i barn. Men nå kjenner jeg at komikeren i meg har problemer. Jeg tror jeg har veldig tøft publikum på høyresvingen her. Ja, og nå. Jeg sliter. Ok, ikke slapstick. Hva med
Er det gøy hvis han får vondt? Frarøver meg all selvtillit. Jeg tror jeg må gå i garasjen og hente noe, for dette her er ikke bra nok. Nei, sant. Jeg er helt enig. Jeg kommer straks tilbake. Nei, det lukter æsj. Ta den. Og så tar du den, og så kaster vi den. Kast den. Nei. Oi, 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 oi! Oi, oi, oi! Hva er dette for noe? Kan du se? Kan jeg ta det ut? Jeg tror jeg tar det ut av stolen. Dette er det tøffeste publikum jeg har hatt i mitt liv. Og nå går han ene. Og nå griner han. Oi, hvis du står der. Sånn. Jeg har så lyst til å synke ned et kjempestort hull i gulvet. Jeg skjønner at du har et litt høyere standard til humor. Nei, det er null interessert. Der går det en unge bak deg. Jeg har mistet begge ungene, og dette er håpløst. Og jeg skal aldri passe barn igjen. Jeg tror jeg gir opp, jeg. Ja. Gir opp, ja. Hvor langt har det gått? 12. 12 minutter bare? Og her er de lengste 12 minuttene i hele mitt liv. Det er nydelig barnelatter, men ikke meg. Ja, Maria, du er jo den eneste uten barn her. Fikk lyst på barn, da? Gleder deg til å få barn? Bare ha de sånn i små drypp, kanskje. Ja, Jeg litt har sånn. lyst på barn like mye som jeg har lyst på hamster. Det er sikkert fett i sånn 2 uker, og så er det kjedelig. Det er helt riktig. Siri, du har jo barn. Så ikke sånn ut. Har du barn fremdeles? Det er ikke sikkert jeg har det etter dette. Nei, det er ikke det. Du skal få 1 poeng for god innsats, rett og slett. Takk. Ja. Du får 0, Maria. Ja, det er stryk, rett og slett. Ja, du ga 0 til Maria, så ga du et trøstepoeng til Siri. Ja, og så det er jo i hvert fall et poeng. Ja, det er det jo. Ja. Vegard tok 3 poeng. Kalle har 4. Bård, du vant jo, det vet vi jo, med 5. Vi kan jo se opp på poenglista her sånn, etter 4 oppgaver, hvordan det ligger an. Og der ser vi jøggu! Hei! Her er det rett og slett ingenting som er avgjort. Og siste runde, den skal som alltid foregå her i studio. Kom dere opp på scenen, kjære deltakere. Bare opp. Yes. Deltakerne er altså på plass. Der står dere. Og foran dere så har dere 5 ananaser. Oppgaven er ganske så enkel. Dere har 30 sekunder på dere. Den som vinner er den som har flest ananaser på sitt bord. Dere har hendene stripsa fast sammen. Dere kan vise oss alle sammen at dere har det. Dere får kun lov til å holde 1 ananas av gangen. Det er ikke lov å velte av de andres bord eller rive ned de andres ananaser. Skjønte dere? Men vi kan stjele ananaser. Det er krig. Det er krig. Hele poenget er å stjele andres ananaser og verne om sine egne. Du skal ende opp med flest mulig på ditt eget bord. Er det noen flere spørsmål da? Nei. Da setter vi i gang om 3, 2, 1. Du har ikke lov til Au! Nei! Au! Nei! Du har ikke lov å velte. Maria? Jeg bare minner deg om det. Hei. Maria, du har ikke lov å ødelegge for andre. Du har ikke lov å ødelegge for andre. Det var ned. Altså, du er såpass ung. Hvor lang tid er det igjen? Det er igjen 5 sekunder. 4, 3, 2, 1 og tid! Slipp alt dere har i hendene. Stell dere bak bordene. Ja, de klarte å misforstå de. Ja da! Det fikk de til. Men det hører liksom med. Ja, det er sånn det er blitt. Men jeg har egentlig sett det jeg trenger å se. Så hvis du bare tar en liten opptelling, så kan vi ta og dele ut poengene når vi kommer ned på plassene. Det kan vi gjøre. Ja.
Ja. Det gikk jo ganske hardt for seg, det. Og vi var vel innom at det var ikke alle som hadde fått med seg reglene. Jeg skjønte ikke det oppgaven. Nei, du skjønner enda ikke, du. Nei. Maria? Ja, jeg skjønte reglene, Ja. men jeg bare hadde ingenting å tape, så jeg ville Ja. fucke opp for Du alle tok andre. ut pøbelen i det, du. Ja, jeg ble rampete. Ja, nei, det endte jo som det måtte ende, det selvfølgelig, med disk og 0 poeng. Ja, men jeg hadde jo ingenting Nei, du hadde ikke noe å tape. Nei. Da vet vi det at senere må vi ikke sette deg i en posisjon hvor du ikke har noe å tape. Men det klarer jo fint sjøl. Ja, Skal jeg ta resten av poengene? Ja, ta resten av poengene. Det ble jo likt mellom Maria, Bård og Vegard med 2, men du ble jo da diska, Maria. Det var verdt det! Ja, det var vel det. Det er bra du syns det. 2 ananaser hver på dere. Så var det ganske knepent mellom Siri og Kalle. Siri, du hadde 7. Kalle, du hadde 9. Du vinner denne oppgaven. Men skal vi se hvordan det ser ut i totalscoren her, da? Hva skjer her? Det er altså Kalle stikker av med seieren. Gratulerer. Ja, jevnere har det vel egentlig aldri vært i noe program, så det er jo da bare å gratulere Kalle med seieren. Reis deg opp og sniff på alt bakverket du kan kose deg med. Alt dette får du altså med hjem til Odne Eie. Fantastisk, Kalle. Fantastisk. Litt over halvveis i sesongen så er det Vegard som leder kampen om denne gullbysten, men det er fortsatt mange poeng som skal deles ut, så vi er tilbake neste gang med flere oppgaver som skal løses, og poeng som skal deles ut. Vi ses!